Øysteins blyant ABC. Heisan, og da er vi klare for bokstaven K i alfabetet. Kryp blyantene dine, så setter vi i gang. Her har jeg plukket ut noen fine farveblyanter som vi kan tegne med. Vi starter med en mørk lilla blyant og tegner en rett strek. Så en strek på skrå opp til høyre. Og så en strek fra den igjen ned til høyre. Det er bokstaven K. Er ikke den fin? Da skal vi lage den litt tjukkere, og det gjør vi med å tegne en strek til ved siden av alle de andre. Så gjør vi streken litt sterkere og tydeligere rundt hele K-en. Der ja, se på den nå. En kjempefin K. Hva syns du den ligner på? Kanskje den kan bli til et dyr? Eller et menneske? Hva om vi tegner et par øyer her oppe? En runding. En runding til. Med en rund flekk inne i midten. Så har vi to øyer. Og da ble K-en våres litt grann levende. Syns du ikke? Hva om vi tegner en strek tvers over her? Og en nese i midten. Ja, fin. Men hvor er da munnen? Den kan være her, rett under nesa. Se der ja, et fint smil. Hva syns du den ligner på nå? Ah, nå ser jeg det. Det kan være en mann med en arm ut i lufta. Kan du se det? Kanskje mannen har litt skjegg? Der ja, nå fikk en skjegg. Og så to ører. Og øyenbryn over øya. Vent litt, nå har jeg det. Han kan bli til en konge. Ja, tøft. Da trenger han en kappe. Først S-benne. Så kappa over skuldra. Og så tar vi armen som stikker ut. Faktisk tror jeg at vi tegner begge armene inn her. En hånd ytterst på armen. Med fem fingre. Så en til, ytterst på den andre armen. Først tommelen. Så resten av fingrene. Vi fortsetter med beltet. Først spenna i midten. Så beltet på to sider. Under der tegner vi en liten strek og får to små ben. Og sko som krummer seg oppover i en spiss på tuppen. Så tegner vi den flotte kongekrona. Dernest kommer kappa. Vi tegner en liten strek oppe ved skuldra. Og så fortsetter den ned på den andre siden. Så et hjørne inn. Og så opp igjen. Og så trenger vi en strek tvers over til den andre siden av kappa. Da er strektegningen ferdig, og vi kan farvelegge. Først farvelegger vi med en lys rosa blyant på ansiktet,
øra og hendene. Så tar vi sterkere rosa på skjorta. Og grønn på buksene. Vi fortsetter med gyllengul på krona. Og sitrongul inne i krona og på beltet. Kappa blir sterk rosa, og innsiden av kappa farver vi lilla. Kult! Så noen prikker på hermelinsfore nederst på kappa. Under kongen farver vi en skygge som fortsetter bortover bakken og blir til et slott. Til slutt signerer vi tegningen, og kongen våres er ferdig. Åh, for en staselig konge som ønsker oss velkommen inn i slottet. La oss se det en gang til. Først tegner vi en K. Så gjør vi K-en tjukkere og tegner på øya. Dernest tegner vi på nese, munn og streker rundt øya. Så kommer hender og føtter. Og til slutt farvelegger vi alt sammen. Kommer etter J og før L. Var ikke det fint? At bokstaven K kan bli til en konge?